Hola amigos. Onsdag. Ganske bra vær. Ikke sånn kjempevarmt da, men ikke så helt på trynet heller. Så jeg tenkte å... Vi har fått klager på at vi ikke har vist palmer i bloggen på lenge. Jo, på grunn av at vi går ikke der vi pleier å gå. Men nå skal vi se om vi ikke kan finne noen palmer før solen går ned. Det er sagt at det er palmer i denne parken også. Men her har egentlig naturen gått løpsk nærmest. Så nesten alt her har plantet seg selv. Men midt i bildet der, så ser dere vår nærmeste tre viftepalmer. Her kommer det folk mot meg. De går så midt i gata, de vet ikke hva jeg skal gjøre for å gjerne gå ned i parken. Jeg, her igjen er det sånn at alle trærne har plantet seg selv. De rett foran der, de kommer nok snart til å bli fjernet, for de skjemmer jo utsikten til akvedukten vår. Så de er nok noen av de første de tar vekk, tenker jeg. En plass der er ganske mange fine, høye palmer, det er oppe ved der. Der er flere rester etter akvedukten. Og noen virkelig flotte palmer. Men trangt å gå. Så jeg tør ikke noe under pandemien. Kanskje senere. Når solen holder på å gå ned muligens. Jeg får se hva vi finner på. Ja, her ser dere de palmene. Vi ser en akvedukt. Seile til høyre i bildet. Og så noen av palmene. Men de fleste er for lågt i horisonten til at det går an å se dem, for de er skjulte blant andre vekster der. Egentlig er det mer enn noen palmer. Nå ser de to som er midt i bildet der. Og så ser dere tre palmer i den bitte lille parken midt i bildet der. Og så... Det er to palmer i den bitte lille parken der også. Så, nei, det er en del palmer. Egentlig er det svært mye palmer i denne byen. På andre siden av parken finner du denne palmen. Og så var det den der lille parken da, med to palmer der. Og så ser du opp i gata der, så er det en hel del der også. Og hvis du går tilbake igjen, eller har du stanset det? Nei, jeg har ikke stanset. Hvis du går tilbake igjen, så ser du at parkvesen har for mye penger lenger, for den palmen skulle vært fikset for lenge siden, ser du? Ja. Alt det der nede skal vekk, og du ser til og med de som stikker opp, så er det en del til opp, så skal vekk. Jo, den skulle vært trimmet litt. Den skulle vært trimmet. Den skulle vært trimmet litt, ja. Samme palme, men fra andre sider. Jeg sa at det var to palmer i den parken, men det er jo tullere tre. De også skulle jo vært trimmet litt. Men de tåler jo en del år uten å bli trimmet, så de blir ikke utlagt det sånn med en gang. Ja, så snur vi oss bare rundt litt på veien, og der er det også en palme. Nei, de står egentlig overalt. Ganske tett, egentlig. Noen plasser står der veldig mye palmer. Ikke alle palmer er like store. Her har du en veldig liten en.
Og de er der flere av nede ved veien her. Men jeg skal ikke gå så langt nå i denne omgangen. Her litt sånn skjult bak de andre trærne, så står det også noen fine palmer. Kunne gjerne klippet det litt mer fram. Faktisk umulig å filme mest. Nå må vi se. Sånn så den ut. Og så ser dere fire teder. Så jeg vet ikke hvordan det kan ha seg at det har havnet lite palmer på videoene i det siste. Jeg har ikke sjekket det, men jeg går ut ifra at påstanden stemmer. Og det er stress å puste med maske på. Så med dette bildet her av denne palmen, så får vi ta en liten pause på vår palmejakt. Jeg ser i hvert fall minst fem palmer i dette bildet. En rett til venstre for trafikkskiltet. Tre rett frem, og så er det en som står rett bakom hushjørnet der, så 1, 2, 3, 4, 5, 6 palmer er der i bildet her nå. Så jeg følte aldri at det var noe mangel på palmer. Men gjerne ikke akkurat så veldig mye rundt baren her. Her er det gjerne ikke så veldig, veldig mange palmer, det skal jeg være enig i. Gracias. Det var i og for seg en morsom idé, det der enn å gå ut og filme palmer, for jeg har egentlig aldri tenkt så mye over det, bare ser det jo hele veien. Jeg tenker ikke noe særlig over de, men det er jo overalt altså. Faktisk litt mer enn det jeg trodde, for det var ikke alle de jeg har lagt merke til. Men så er det ikke sånne ting som jeg pleier å legge merke til. Men nå er det på tide med en skål for alle palmene. Dagens enkle øl. Carne con tomate. Det er jo en enkel, ganske rimelig rett. Av og til så er kjøttet litt for fett, og av og til så er det bra. Holy shit, det var i hvert fall varmt. Det var varmt. Ja, men da skal jeg smake det selv. Jeg er enig, det ble også varmt. Det var litt vanskelig også å smake det helt så varmt det var. Så vi får prøve igjen med en senere anledning. Og hva er ikke da mer naturlig enn å ta en skål, mens maten kjøler seg. Hovedinntrykket er vel at det stort sett var ganske greit kjøtt, uten mye fett på. Det er det som er avgjørende på en måte om carne con tomate er godt. Det er av og til for mye fett. Spanjoler er veldig glad i sånt fett. Men dette så egentlig lovende ut. Nå ser vi om temperaturen har falt såpass mye at det går an å spise en bedre av det. Og godt. Ja, det var veldig bra. De får tøms opp for den. Veldig god carne con tomate. Men har slått litt på stortrommet i dag. Hva er det sekretet av dette? Endre? Ser godt ut i hvert fall. Det ser ut som sekretet. Secreto på en seng av potetskjever og
stekte paprika. Det var jeg nok så sikker på at det er sikkerhetsstolen, faktisk. Må jeg prøve det opp, da? Skulle bare mangle. Det smakte for veldig godt uansett hva det er. Jeg kan ikke si at det er sekreto, men... For det er ikke tilbredt som sekreto. Det er solomio, indrefilet med andre ord. Solomio? Ok. Det er solomio, ikke sekreto. Enda takk bedre kvalitet skal det være. Veldig bra smak til det i hvert fall. Så enda en skål for en egentlig ganske vellykket dag. Glemmer hele pandemien en liten stund. Det er vel egentlig litt av poenget, da? Ja, det er litt av poenget. Har du smakt på potetene nå? Jeg smakte en potet, vet du, ja. Det var veldig mye paprika på dem, ja. Anbefales. Den opprinnelige planen var nå å gå nedover på baksiden av skolen der. Der står det noen veldig fine palmer som egentlig var de man hadde tenkt å filme sånn i utgangspunktet. Men jeg ser at klokka begynner å bli mye. Og som jeg sa i kaffebloggen i dag, jeg kan ikke holde på hele dagen bare med å lage videoblogger. Jeg må få tid til å gjøre noe annet også. Ja, men jeg håper at min kjære nye seer har vært fornøyd med palmerunden. Det var noen spørsmål vedrørende sushi. Jeg besvarte de i dagens kaffeblogg. Men jeg har ikke publisert, ser jeg, den videoen ifra sushi-restauranten. Det har kommet en ny sushi-restaurant rett over gata for Mercadona-butikken vår. Den har jo blitt presentert i kaffebloggen, men jeg har helt glemt ut å ta den med på Spania-bloggen her. Så ja, slutta med det. Sushi. Og så etter det så skal dere få se dagens vær i Stavanger og Strømmen. Så ha en koronafri dag. Skål for en koronafri dag. Prøv å holde humøret oppe. Det hjelper på med så god mat som vi har spist her nå. Så ha en god dag. Prøv i hvert fall å ha en god dag. Jeg vet det er vanskelig. Men ikke driv og saboter myndighetene sine regler. Det der krangelen om Bergen skal redusere til 5. Selvfølgelig skal de det. Hold dere inne, hold dere i ro, få vekk denne pandemien. Det å gå ut og demonstrere mot restriksjoner, det gjør bare at pandemien varer lengre. Så selv jeg som er anarkist, sier støtt staten. Hold dere hjemme. Og ha en koronafri dag. Her er Mercadona-butikken vår. Og her ligger det sushi. Så her er åpent. Og Endre har vært inne og funnet menyen. Så vi får se hva vi finner på. Det ser sikkert nok ut. Det er sushi. Hvem skulle tro at vi fikk noe sånt i mer i dag? Sushi.
Ja, må vi se, det var fine, lekkere tallerkener. Ikke noe å si på det. Ja, se det. Så ikke det er godt ut. Jeg fikk også en grillet prøve nettopp. Så ikke kommer på å filme dessverre. Det er noe bare nydelig, da. Så... Så er det sånn, det er ikke det billigste i verden, gamle stilene. Så det er ikke noe vi kommer til å gjøre ofte. Vi er helt alene her. Det er jo bra i henhold til smittevernet. Men det er ikke så bra for de da, som helst skulle leve av dette her. Jeg ønsker de lykke til å bli overleve. Det kan være interessant å ha litt sånn eksklusive ting å gå på av og til. Og sitte og holde på med telefonene i litt eksklusivitet. Men det var mange andre. Estes banderettos? Nei, estes funksjoner también. Hvis noe passer med det. Hva var det det var sånn? Det hadde gitt meg feil. Men det så rimelig godt ut i det også. Det så rimelig godt ut, ja. Jeg må si at maten her var veldig tilfredsstillende. Litt smådyr, kanskje. Men ikke sånn at du ikke har råd å gjøre den sjelden gang. Så jeg anbefaler gjerne det, hvis du liker sånn skje. Vale. Perfecto. God morgen, herre verden, fra strømmen. Ja, jeg er nettopp kommet inn døra, jeg har ja, vært hos tannlegen, altså. Så jeg snakker sikkert litt løye. Ja, i dag er det onsdag, og i dag skal det være rundt den 11 grader, 7 grader på natten. Det vil være vind i dag, som kommer fra sør. Det er jo siste dagen jeg kommer fra sør, tenker jeg, med litt fønvind. Så, men jeg kan komme opp i 8 meter i sekund faktisk talt i morgen, så kommer du jo fra nord, og da blir det kalket. Nå kommer vinteren. Men i dag er det fortsatt litt grann sånn, ja, ikke varme, men det er ikke så kaldt ute. Ellers så får vi ikke se sol, og det kommer til å være skyer, over skyer hele dagen. Og skulle vi være så heldige om vi får se sol, så går han ned 15-39. Ok, ha en riktig god onsdag, alle sammen, så snakkes vi i morgen. Hei, hei.